Jeg begynte å skrive på Ekko fordi jeg synes verden ble så rar. Og fullt av konflikter på alle kanter, og konspirasjonsteorier som spredde seg, polarisering, shitstormer på plattformene. Det var som om internett hadde kommet under huden på oss, og vi ble sprøere og sprøere jo rikere Silicon Valley-selskapene ble. Det finnes en 2000 år gammel fortelling som handler om disse kreftene. Det er myten om Ekko og Narcissus. Ekko var en nymfe som produserte for mye informasjon, og som straff så ble hun dømt til bare å kunne gjenta det andre mennesker hadde sagt før henne. Og Ekkos store kjærlighet, det var Narcissus, han som forelsket seg i seg selv. Og disse kreftene de skriver om i boka Ekko, et essay om algoritmer og begjær.